Hei, hva har du sett? God en happy Halloween. Nå skal vi feil, nå skal jeg oppover se om jeg finner kostymer jeg skal ha på meg. Vent da, se. Der, ser du det FIFA 19-videoen? Da. Oi. Der FIFA 19. Her FIFA... Her FIFA 19-coveret. Så. Da skal vi fortsette å gå herifra. Da skal jeg bare legge kameraet der. Jeg tenker jeg skal ha på meg det her. Jeg vet ikke hva jeg skal bli, men noe blir alt. Sånn, og så blir dere kanskje med meg ned igjen. Ja. Det blir bra. En liten video før jeg skal bare... Herlig. Nei, da ikke der. Sånn, og sånn. Sånn, da har jeg kostymet mitt klart. Så, det blir bra. Da. Hvorfor? Jo. Så. Nå var det ikke bra, så nå lar jeg dere bare få en liten pause under holden der. Aki et meme. Sånn, da vil jeg bare si, tusen takk, husk, lik videoen, abonner, og kommenter videoen, så sees vi snart igjen, ha det.